For meg så handler mot om å tørre å være seg selv og ha mot til å leve det livet du har lyst til. At jeg kan si nei på mine premisser. Ikke la noen andre leve livet ditt, men heller leve ditt eget liv. Så stol på seg selv, det er utrolig viktig. Kanskje aller viktigste er å ta vare på de rundt deg, for de kommer til å være der selv om det går bra og når det går dårlig. Få med de som kanskje ikke snakker så mye, de som holder seg tilbake, få med de inn i gruppa.